Jeg heter Jan Thomsen, jeg er 48 år og fra Klaksvik. Den største parten av min liv har vi arbeidet som vinnekavare, her som jeg har haft min egen kavarefyrtøkke, Korstana i 25-30 år. For noen år så igjen selv i fyrtøkkene kommer, og har vi så igjen starvet i byggevinn innenfor byggeløsle. Som byggeleier? Ja. Har du haft nekk folk under? Jeg har vært knyttet til 2 verskatlanen, og jeg har vært oppe i 200 personer til arbeidet, og hinvær min en trusslundra. Du har så vært blodet av mini-MBA-ene, som synergiskipper for sammen med Aros Business Academy. Hva gjør du at du teknet deg til skai eller til oppbyggingene? Det var mest forvittning alltid. Jeg leser om det på en portale, og jeg har ikke hørt om det fra noen øren, men bare vi en innskyld om å forelegge mennene meg selv, og skilja bedre mot starv som det gjør, og få mer innlitt. Og hvordan etnes det? Det etnes vel, ja. Jeg var ordentlig glad for at jeg teknet meg til, og jeg hadde selv at jeg fikk nekkborsur. Fikk du innlitt og mer innlitt i Lasle? Ja, noen ting var det så fylselig som man prøvet selv, og man ikke lukket som til, og man ble avmyntet om imens ting. Men man fikk også innlitt i noen ting, hvor som ting fungerer vel, og hvor som ting fungerer mindre vel, og ja, det ser avhållert. Er det noe du særlig husker at du har hatt av vært virkelig interessant, eller hatt av vært mindre interessant? Nei, det som jeg har mot min stora avhåva, som har haft det siste årene, det mennesker. Hvor mennesker som det hvordan løyet ut i sjølvan, og hvordan løyet ut andre mennesker. Og det var særlig at jeg har øyne i hese skøyen, og det feisen som omhandler til startfolk og løsle og ja, mennesker. Det salafrilige og så videre. Som du helt? Ja, som jeg helt var ordentlig avhåver. Hva heldte du 4 måneder vi at lovtaket av en mini-MBA? 4 måneder. Og i mån til det? Ja, mån til ganske en av langere oppbygging, altså men 2 år i mini-MBA til dømes. Altså 4 måneder til at du først innlitt og innøkende det samme, men du brukar mindre tøy på det. Men det er ganske mer intenst. Altså du skal ta mer inn på stittre tøy ganske. Kunne du også der at det var sånn langere? Ja, ankra fagnon kunde jeg godt hugsa meg av evnen at jeg fikk bedre tøy jeg får jobba med sin demar ut i arma skiftet til neste evn. Kan du vinnmelde mini-MBA til ånder, eller hvis du kanst, hvem kunne du vinnmelda til? Hvor heldte du mini-MBA er god tid? Til et øyla brått skoj, så til nek som kunne få rakna det. Men folk som har vi løslige gjøre, som sitter nevnt om, og som har vi startfolk gjøre, og som atlas her, et eller annet, vi fyrtøkken, jeg sitter fyrtøkker stående til løsjestarv, så er det absolutt avhverst at få inn litt og i kjenne. En part av oppbyggingen er nettverskene, eller er bølgearbeid. Hva heldt du om det? Det var gagnligt. Det var godt. At man fikk praktisera, at det ikke bare var teoretisk at man satt og lortsteie, men man også kunne samlas i bølger og prøve å gjøre forskjellige scenarier vitande man finnes. Og faktisk vi malt til at man gjør det mer at man møttes ikke bare innenfor ganske, men tverfer per evne og praktisere og lørt rundt i å skapa seg erfaring vi sin mye vitande. Kom du kjenne noen folk? Ja, nekkfitt og spennende folk. Nu var parter av tunnar uppbygging eller på grund av corona så var det ju online. Hva dømte du der til? Altså, hva avvarskan hei til og uppbygging? Ja, jeg prøver jeg bare hava fyrlesalderen i forrige, altså personligt, og så prøver jeg også at hava den iver nettet, her som vi død nærmingen vår samleier. Men jeg prøver også sitt ansamhandler, så er alltid hjemme. Og alt tror jeg tingene fungerer i. Så finnes det alltid optimalt kanskje hava læreren vi synes her og kunne spyrre igjen, men
det fungerar ju just väl i nätet och du kan spela igen och jag hade undervisaren rådde väl att nöjde sig takterna och jag hade inte att man fick minne på sig det hade inte. Det fungerar ju fint. Kunde man spyrja och så alltså hur sträckte det för sig att det var online? Ja, det var faktiskt som att ha undervisaren och i höllen. Du kunde köra fingren upp och spyrja och så svära igen. Så det var en som månader han checkade i mittelborden. Är det akkurat som du lärde som eller som du kunde huxa det eller som du tål bättre nu eller följer tryckar i eller vad helt så samma omtidje en mini MBA kan göra för en lärare eller en som är avhåll i läsningen. Hon har givet mig några ampo att ta avgörer. Stein för så tog man också det avgörer och man var ganska inte det var ganska mer på bildkänslor, inte så mycket på teori. Men man finns ju mer ampo och mer teorier att han för som man är bara säker i sin avgörer. Och man skiljer bättre hur som ting fungerar som det gör. Hur som ting inte fungerar. Yes, if I at inte där gå etne. Framöver. Tack för det.